Hei, jeg heter Jan Erik og historielærer. Da skal vi se på de store imperiene i middelalderen, og da spesielt da islam, og hvordan islam vokser frem. Men vi skal også se på Afrika sør for Sahara. Og kompetansemålet som gjelder er beskrive religionenes betydning for samfunn og maktforhold fra middelalderen og til og med vår tid. Og vurdere dens rolle i menneskers selvoppfatning og syn på andre. Muhammad ibn Abdullah er grunnleggeren av religionen islam. Han var født i Mekka i en fattig gren av den mektige Quraysh-stammen, som dominerte byen. Muhammad skal ha drevet med handel og ledet karavaner. I hans tid var den arabiske halvøya preget av nomader som stadig var i konflikt med hverandre om beiteområder. Etter tradisjonen fikk han som 40-åring en åpenbaring av engelen Gabriel i en grotte. Flere slike åpenbaringer fulgte, og disse skulle ifølge profeten erstatte alle tidligere åpenbaringer og profetier. Muhammads åpenbaringer ble først samlet til å bli Koranen rundt 30 år etter hans død i 632. Muhammads nye monoteistiske religion møtte stor motstand i Mekka, og i året 622 dro han derfor til byen Medina. Dette årstallet markerer startpunktet for den islamske tidsregningen. Muhammad inngikk allianser med nabostammer og gikk til krig mot dem som ikke ville være med. I 630 erobret han Mekka og renset Kaaba, helligdommen for alle spor, etter tidligere kulter. I løpet av 20 år ledet han ikke mindre enn 82 angrep på nabostammer og bygget et muslimsk imperium. Den staten Muhammad skapte, ble holdt sammen gjennom den nye religionen med Muhammad som deres profet. Da han døde i 632, var han ubestridt leder over det meste av den arabiske halvøya. De fire kalifene som etterfulgte Muhammad, var alle i slekt med ham gjennom giftermål. Uenighet om hvem som skulle lede muslimene etter Muhammads død, førte etter hvert til en borgerkrig som endte opp med delingen i to grupper, sunni og shia. Sunni-muslimer utgjør i dag flertallet med 80–90%. Shia-muslimer forkaster legitimiteten til de tre første kalifene og er følgere av Muhammads fetter og svigersønn Ali ibn Abi Talib. Under det umayyadiske styret mellom år 600 og år 900 hadde det oppstått et maktvakuum etter Romerrikets fall. Da la muslimene under seg nye områder i Midtøsten og i Nord-Afrika. I 711 satte en muslimsk invasjonsstyrke over Gibraltar til den iberiske halvøya og inntok mesteparten av dagens Spania og Portugal. Det umayyadiske kalifatet ble fortrengt av abbasidene fra Bagdad, et av de andre store muslimske kalifatene i det arabiske riket. Under abbasidene så den arabiske verden en oppblomstring av filosofi og vitenskap, og mange av antikkens skrifter ble flittig kopiert av arabiske lærde. Perioden kalles gjerne den islamske storhetstid. Ikke minst var de langt fremme for sin tid når det gjaldt medisin. Mange av antikkens skrifter ble reddet av en arabisk interesse for antikkens kunnskap, mens man i den kristne verden gjerne ødela dem isteden. Denne storhetstiden regnes ofte for å være over da mongolene inntok Bagdad i 1258 og abbasidekalifatet gikk i oppløsning. Det osmanske riket var et tyrkisk imperium sentrert rundt det østlige Middelhavet som eksisterte fra 1299 til 1923. På høyden av sin makt omkring 1600-tallet omfattet det Balkan, Tyrkia, Midtøsten og deler av Nord-Afrika. Det hadde sitt hovedsete i dagens Tyrkia og ekspanderte både mot vest, sør og øst under sin 600 år lange historie. Det osmanske imperiet kollapset etter første verdenskrig, og før andre verdenskrig var alle statene i den muslimske verden enten blitt europeiske kolonier, eller de var på randen av kollaps grunnet interne konflikter og økonomi. Etter andre verdenskrig ble flesteparten av de islamske statene selvstendige. De forsøkte å imitere vestlige stater,
men samtidig fremme nasjonal stolthet. Sterke krefter ønsket en ny islamsk storhetstid. Med dannelsen av den jødiske staten Israel i Midtøsten i 1948 og revolusjonen i Iran i 79, fikk disse kreftene medvind. Dette skapte økt motstand mot Vesten og ga grobunn for islamistisk ekstremisme og terrorisme. Amerikansk innblanding, krig og kollaps av sentralmakten i flere land ga fremvekst for wahhabisme. Dette er en misjonerende fundamentalistisk retning som er statsreligion i Saudi-Arabia. Wahhabismen forlanger at alle skal innrette seg strengt etter religiøse lover, hvordan man tror Muhammad og hans samtidige levde på 600-tallet. Islam har i dag spredd seg til alle kontinenter og er i dag verdens nest største religion med 20% av verdens befolkning. Som dere sikkert så av den videoen, så får man et inntrykk av hva islam er og hvordan det utviklet seg. Islam betyr underkastelse overfor Gud. Og hvert enkelt individ stilles overfor et personlig valg, hvor da man kan velge frelse eller fortapelse. Selve religionen ga et, på sett og vis et fellesskap som de første kristne. Altså det var et sosialt bånd som bandt da ulike klaner som tidligere har vært kan si, motstandere. Og nå var man villig til å på en måte, kjempe for islam sammen, men også med militære virkemidler. Selve Koranen den ble da samlet ca. 650 og blir tolket som Guds tale til Muhammed på arabisk. Og slik det fremstilles i islam, så er det da på en måte, Muhammed som den siste profeten etter Jesus og Abraham. Og det er dette som på en måte binder da de arabiske klanene sammen i et nytt religiøst fellesskap. Etter Muhammeds død så oppstod det kan si, etterfølgere, da, eller kalifer og kalifater. Som det står her, den staten Muhammed skapte ble holdt sammen gjennom en felles hellig krig, en muslimsk tro og Muhammed som deres profet. Etter Muhammeds død fikk lederne for islam titlen kalif, etterfølger eller stedfortreder, underforstått profetens etterfølger. Og virkemidlet var jihad, altså hellig krig. Ikke bare for å på en måte, vinne materiell gevinst, men også for å på en måte, forene kan si, brødre i troen. Og etter hvert som de legger under seg da, kan si, områder i nærheten, så respekterer man på en måte at jøder og kristne sånn i hovedsak, de refererte til at de var bøkenes folk. De fikk på en måte praktisere sin religion innenfor visse rammer, så lenge de betalte skatt. Men for mer sånne nomadestammer langs Nord-Afrika og andre steder, så var det to muligheter. Det var islam eller sverde. Her ser dere et kart fra ca. 740. Og nå skal vi se på utviklingen av det vi kaller kan si, arabiske imperiumet, eller for så vidt da, muslimenes dominans i Midtøsten, Nord-Afrika og også etter hvert i dagens Spania. Dere ser de andre aktørene, Bysants og de italienske statene, men det vi skal konsentrere oss mest om er da de grønne områdene. Vi starter med det vi kaller erobringsfasen, og det starter for så vidt i Arabia og under Muhammeds tid. Da. Og her er det da etter hvert umayyadene med forankret da i Damaskus,
som etter hvert får kan si, makten og på sett og vis etablerer kan si, etterkommerne av Muhammed. Da. Så vil dere se noen årstall fremover. Disse ekspanderer kan si, i dagens Midtøsten, etter hvert Egypt og langs Nordafrika til 7-11, som et sånt spesielt tidspunkt, fordi da passerer de grensene over i Spania. Fra 750 så snakker vi om konsolideringsfasen. Nå er det sånn at disse umayyadene i Damaskus, de har på en måte vært sentrale, men nå forflyttes kan si, makta forflyttes til Bagdad og det vi kaller abbasinerne. Så nå er Damaskus på en måte ikke lenger sentrum i islam. Men du kan si i det omhanget da, så er det sånn at Umayyadene har vært med å på en måte kalle det beseire Spania og Portugal. I 929 så etablerer de et uavhengig kalifat, altså i Cordoba, Cordoba-kalifatet. Så de er også en, kan si, en maktfaktor i Spania, uavhengig av Bagdad. Deres kan si, fremrykning ble stoppet i 732 i Frankrike, så der går på en måte grensene mellom det muslimske Spania og frankerne, eller Frankrike etter hvert. Da. Med utgangspunkt i kan si, dagens Tyrkia og tyrkere, så ble fra 1200-tallet det osmanske riket skapt. Bakgrunnen for dette er at mongolene legger stort press i forkant på Perserriket, og Bagdad kan si mister innflytelsen. Så nå er det på en måte andre innenfor den islamske verden som fører dette videre. Og det her skjer gjennom osmanerne, som da tar på en måte kontrollen herfra. De kjemper seg til makten og på en måte kontrollerer da deler av den islamske verden, men de ekspanderer også inn i Europa. Og Konstantinopel faller i 453, og med det så brytes jo hele det bysantinske riket i opp, altså brytes det opp, og så fortsetter osmanerne kan si inn i Baltikum. Kanskje ikke Baltikum, men inn i Balkan. Og i 1463 så er kan si, store deler av det vi kaller Balkan da, under osmansk kontroll. Og 200 år senere så står jo for så vidt da muslimene ved byportene i Wien, og kan si, østerrikerne da, står imot denne videre ekspansjonen. Nå skal vi fokusere på Afrika sør for Sahara, og spesielt også islams påvirkning i denne regionen. Og hvis vi ser det store bildet, så sier vi at si, Nord-Afrika har vært trukket inn i både den greske, romerske og forstått også den arabiske kulturen. Det vi skal fokusere på nå er da det at Sahara på en måte er et stort, en stor ørken med da vanskelig frekommelighet da over land. Og når vi ser da på stammesamfunn sør for Sahara, så kan man si at de er dominert av jegere og samlersamfunn før vår tidsregning.
og at geografiske og klimatiske forhold gjorde jordbruk vanskeligere og gav svakere betingelser for å etablere jordbruk og sivilisasjoner. Vi sier også at det her type, typiske sånn ettersamfunn som bygde på storfamilier, hvor da de eldste i familien hadde høy status og makt for seg og sine. Det at du har kan si, lav befolkningstetthet da, i disse kan si, stammesamfunnene, så var det jo mye jord per innbygger. Men det tvinger også fram en, kan si, en annen type organisering enn det som skjedde i Europa. Fordi kontroll over mennesker og arbeidskraften, altså gjennom slaver og slaveri. Det var på en måte det som ga verdi. Og større sosial lagdeling ga fremvekst av høvdingdømmer og riker, gjerne som følge av krig og handel. Gjerne da også å skaffe seg slaver som man kunne bruke og ha kontroll over. Og noen steder så fikk man da større kongedømmer. Der det var kan si, jordbruksutvikling og først og fremst fjernhandel med luksusvarer. Altså at det var penger å tjene på visse ting som man kunne selge. Her ser dere et kart over de nordlige delene av Afrika. Og det er jo spesielt dette beltet av Sahara da, som på en måte er fremtredende når vi legger frem dette her nå. Disse fargene her vil vi komme litt tilbake til, altså hva det inneholder. Som sagt, den nordlige delen har vært trukket inn i kan si, kulturen tidligere og er fortsatt en del av det. Sørover så var det da det vi har nevnt, altså ettersamfunn. Men at det er spesielt den siste delen, altså fremveksten av større kongedømmer, var tett knyttet til jordbruksutviklingen og fjernhandel med luksusvarer. Og det er akkurat det med fjernhandel med luksusvarer som vi da skal fokusere litt på nå. Området i nord kaller vi Maghrib, og det er altså folk som behersker ørkenlandskapene, som for så vidt kontrollerer handelen gjennom Sahara. Så dette her er da kontrollert av araberne, og utgjør på sett og vis Algerie, Tunisia og Marokko i dag. Berberne, det er da folkeslag eller folk som kontrollerer denne handelen ned mot da disse nye viktige rikene som oppstår lenger sør, som Ghana og Mali. Så det er liksom berberne som er de som er frakter varer, kan si, mellom nord og mellom fra Egypt, altså til disse rikene i lenger sør. Ghana er kanskje det første, altså kongeriket Ghana. Der hadde de salt, hvete og dadler som de på en måte importerte, mens de hadde gull, elfenben fra elefanter, som var også en viktig vare, og slaver, altså til Egypt spesielt, og mer øst mot arabiske kjøpmenn. Så det er det som kan si Ghana-riket er fundert på da. Senere så er det Mali som på en måte tar kan si, kontrollen over det da. Og byen Timbuktu, som dere ser på kartet her, var en by av størrelse og av rikdom. Og som følge Ibn Battuta hadde fred og orden. En av disse som var på sett og vis konge i Timbuktu, han het kong Mansa Musa, og han var også området var kan si, islamsk nå. Han skal ha dratt på pilgrimsferd til Mekka,
Og spesielt da i Egypt, når han så strødde han seg om seg med rikdommen da, at man mener at, eller hevder i hvert fall at gullverdien sank med 20% på grunn av det omfang av gull han hadde med seg da. Men det er på en legende om Mansa Musas rikdom. Hvis vi flytter oss litt østover til Aksum og til Etiopia. Regionen er et viktig knutepunkt med handelen mellom for så vidt tidligere Romerike, men også nå mot de arabiske områdene og mot India. Og Etiopia blir nå et mektig område, og det er da kristent. De hadde et språk, gis, som overlevde lenge, lenge etter også at Etiopia ikke hadde den makten. De var kristne, og det var på en måte statsreligion da, i 333. Og det var jo for så vidt Etiopia som sto imot kan si, muslimsk dominans i området. Og kan si, man har egne myter, og kongeslekten da, skulle ha nedstammet fra kong Salamo og dronningen av Saba. Og det går også på en måte myter om at Moses sine steintavler, de ble fraktet dit, og etioperne var Guds folk. De opprettholdt sin selvstendige stilling, altså også gjennom kolonitida og imperialismens tid, altså frem mot Første verdenskrig, og ble på sett og vis aldri kolonisert, fordi de hadde et ganske sånn stabilt styresett og en sentralisert kan si, makt da. Først i 1974 så faller det etiopiske kongedømmet. Hvis vi ser litt videre og ser på bystatene på østkysten. Jeg skal bare zoome litt inn her. Du ser disse navnene da, som Zanzibar eksempelvis, eller Mogadishu. Så er dette her da en rekke sånne type handelsstater, bystater langs kysten, hvor du får en kan si en sånn blandingskultur. Og disse holder på en måte kontrollen med handelen da på India. Og systemet er litt sånn som dere ser her da, altså hvor da afrikanske stammer fraktet varer og slaver til østkysten til disse byene. Der er det arabiske kjøpmenn som på en måte tar over og for så vidt frakter varene mot India og inn i på den arabiske halvøya. Og det var så mange som 40 handelsbyer, dere ser noen av de her, og der får du da en sånn en sterk arabisk innflytelse. Og det ser du også for så vidt også i India. Og det som på en måte kanskje står igjen som en sånn felleskultur er da det kalles Swahili-kulturen, som har veldig mange arabiske låneord i språket. Nå kan dere enten forsøke å løse dette kryssordet ved kanskje å printe det ut. Hvis dere har tilgang på den lenka som ligger der, så kan dere gjøre det digitalt.